Stjernen på plass I Bartebyen I går kveld. Rosenborg stod på andre siden av isen. Niklas Arell viser hvorfor Rosenborg har hatt en god start på sesongen, sender hjemlaget opp I 1-0 etter 3 minutter. Stjernen har dog også skåringsvillige krigere på isen. Elias Godoy setter inn 1-1 I powerplay. David Hellstrøm og Mats Webersen I skåringer gjør at stillingen før den siste perioden 2-2. Der tar stjernen det siste stikket da Fredrik Andersen setter inn 3-2 11 minutter før full tid. Stjernen tar 3 viktige poeng I Trondheim.